spise måltid, så slipper jeg å koke egg for hver gang. Men det er litt vanskelig å få på lokket med en hånd da, men det er greit, det kan vente til etterpå jeg. God morgen. Det er veldig fint vær ute i dag, så det skal bli spennende å se hvor varmt det er. Jeg skal nå lage meg noe frokost, og så skal jeg begynne å gå oppover til fysioterapeuten om en 3 kvarters tid. Klokka er 9:15. Ja, så jeg skal gå om 3 kvarter. Herregud, måtte skikkelig tenke. Eller, jeg kan vente 55 minutter før jeg går. Men jeg skal i hvert fall spise noe frokost. Og det er greit å spise litt frokost litt tidlig, sånn at jeg ikke nettopp har spist når jeg går opp der, for da det kan bli litt tungt i magen. Det kan bli litt tungt i magen når jeg begynner å trene, for det er det jeg skal gjøre i dag. I'm just gonna close my eyes and pretend that I'm not here. All these empty faces talking about problems I don't care. I can't wait till sundown cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling heartbeat. Everybody's carefree, everybody's carefree. Hjemme fra fysioterapeuten. I dag så har jeg stått i planken for første gang i mitt liv. Jeg har aldri fått til det før. Jeg sto ikke med strake armer, fordi at armene mine er sterke nok til, så jeg sto på en måte sånn på gulvet, men det er mer enn det jeg har fått til, så det kalles kanskje ikke full planken, men jeg velger å kalle det, fordi jeg aldri fått det til før, så jeg må overdrive litt for å skryte av meg selv, føler jeg. Men det var nytt, og det var veldig, veldig tungt, men jeg klarte det. Så nå har jeg trenet i over, det ble over 45 minutter i hvert fall. Og det er ikke verst. Så nå er det ikke lenge til jeg skal ha noe mer mat. Men vi lagde jo den gryta i går, så jeg har lunsjen og middagen klar i dag. Men klokka er bare 11, så jeg tror ikke jeg skal spise lunsj riktig enda. Så jeg lurer på om jeg skal ta knekkebrød med kokt egg nå om et kvarters tid, og så spiser jeg den gryta etterpå. Og jeg vet at dere ikke får se den videoen før i oktober, tror jeg det er. Men når den blir lagt ut, den heter One Pot Wonder eller noe sånt, den heter den. Når den blir lagt ut, så er det nødt til å prøve den. Fy faen, den var god, ass. Den var fantastisk god. Så jeg har tatt litt lett marines på knekkebrød, og så skal jeg ha egg på. Jeg er dronning av latskap, så jeg har kokte egg stående i en tupperware-boks i kjøleskapet, som jeg har fått i bursdagsgave av Guro og Petter. Og hvor fin er ikke den tupperware-boksen her? Jeg har den i 3 forskjellige størrelser. Så jeg har bare ferdig kokte egg oppi boksen, og så er det klart når jeg skal spise måltid, så slipper jeg å koke egg for hver gang. Men det er litt vanskelig å få på lokket med en hånd da, men det er greit, det kan vente til etterpå jeg. Hvorfor? Ja vel. Jeg klarer ikke det her med en hånd heller, jeg tror. Nei. Da er den klar. Dette tar meg veldig tilbake til Peer Gynt, for det her var en av de faste måltiden jeg fikk på Peer Gynt. Noen ganger så var det frokost, andre ganger så var det lunsj, men nå skal jeg spise Peer Gynt-måltidet mitt, og så skal jeg se hva jeg skal finne på resten av dagen. God morgen. Jeg har vært i dusjen, som dere ser. Og skal nå gjøre meg i stand, fordi at jeg og Petter skal ut og spise lunsj. Så det blir veldig koselig. Det er jeg vet ikke hva jeg skulle si. Jeg våkna til morgendag og fikk melding av Pia bare, har du lommeboka mi? Jeg bare ble sånn, oh my god, har jeg det? Men det hadde jeg ikke. Så hun fant den. Og hadde bare lagt morgenkoppa si opp på den hjemme. Og da ser man jo ikke. Men jeg ble sånn, herregud, har jeg tatt meg den hjem?
Men heldigvis hadde jeg ikke det. Så, yay. I dag så må jeg Petter ut og handle litt. Vi har fortsatt ikke handlet inn mat og sånn etter at vi kom hjem fra turen vår. På en måte har bare spist av det vi hadde i fryseren og sånn. Men vi trenger litt pålegg og litt sånne ting. Så det greit. Annet enn det så det ikke så veldig mye fancy greier som skjer. Så, ja, ja. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling heartbeat. Don't you wanna party? Tid for lunsj. Jeg har sendt melding til mamma og spurt om hun har lyst til å spise middag sammen med meg i dag. For jeg har nok av den gryta til oss begge to. Men jeg har ikke fått noe svar enda, for hun er på jobb enda. Jeg vet ikke helt når hun er ferdig på jobb engang. Men jeg skal nå varme opp litt av den gryta vi lagde i går. Vi lagde den i crockpotten, men jeg tenker det at når jeg skal varme den opp nå, så bare bruker jeg en kjele. Jeg har den i denne tupperware-boksen som er hakket større enn den som jeg har egg i. Og så en liten sneak peek. Hoho, gleder meg! Så nå må jeg bare få det derfra, over i kjelen, uten å søle for mye. Vi bruker en skje. Jeg nevnte kort i stadiet at jeg skulle på sykehuset i morgen. Jeg husker helt ærlig ikke om jeg forklarte hva jeg skulle på sykehuset i morgen. Sannheten er det at jeg var ubeskrivelig sliten når jeg kom inn fra fysioterapeuten i stad. Jeg sliter litt med det at jeg blir litt svimmel når jeg driver og trener. Og fysioterapeuten nevnte i dag det at jeg blir ganske bleik innimellom. Og da ber hun meg om å stoppe, og så må jeg bare ta en pause. For jeg merker ikke nødvendigvis at jeg svimmer før jeg faktisk stopper opp. Jeg bare tror jeg blir sliten. Men tydeligvis så blir jeg ganske hvit i ansiktet. Så da sier hun, Pia, nå må du stoppe og puste litt. Og så gjør jeg det, og så kan vi fortsette. Men når jeg kom hjem i stad da, så var det liksom på en måte nesten en time med trening og gåturen hjem. Og så gjorde jeg som forrige uke at jeg gikk på en måte den litt lengre veien, sånn at jeg slipper den ene litt bratte bakken som jeg synes er litt ubehagelig å gå alene. Så jeg var veldig, veldig sliten, så jeg husker ikke om jeg nevnte hva jeg skulle på sykehuset. Men jeg har 3 måneders sjekken etter brokk- og gallebleroperasjonen i morgen. De skal bare sjekke at alt har gått bra og sånn. Alt har jo gått som det skal når det gjelder det, så jeg har ikke hatt noen infeksjon, eller jeg har ikke hatt noen plager med den operasjonen, så jeg regner med at alt er ok. Jeg har funnet en liten kul øverst på magen, akkurat på en måte rett under mellom puppene, som jeg er litt bekymret for at er et brokk. Mamma mente at det kan hende det er magemusklen min jeg bare plutselig kjenner, men jeg er litt redd for at det er brokk, men det kommer den man tar lyst til å finne ut av i morgen. Jeg skal jo også opereres mest sannsynligvis i løpet av høsten for å legge inn disse netta som ligger over der brokket har vært for å hindre at det plopper ut igjen. Jeg vet ikke om de har sydd noe midlertidig, eller om de ikke har gjort noen ting og bare håpet på det beste at ikke det skal poppe ut. Men i hvert fall, de har ikke lagt inn de netta, så det sa de på Kalnes at det måtte jeg gjøre i løpet av høsten. Jeg håper vi kan vente litt med det. Jeg har ikke veldig lyst til å bli operert på nytt, men altså, det er jo ikke selve operasjonen jeg ikke liker. Det er noe. Akkurat nå så er det liksom tiden etterpå, men forhåpentligvis så kan de kanskje gjøre det samtidig som jeg kan fjerne og overføde hud om litt, for eksempel. At jeg kan vente, men det får jeg kanskje vite da i morgen. Så jeg skal dit 2:30, og så skal jeg og mamma spise middag hos Guro Petter i morgen. Etter det, så jeg sitter nå og prøver å finne ut hva jeg skal ha på meg. For jeg hadde egentlig ikke tenkt å ta, liksom, jeg hadde bare tenkt å ha på meg noen joggebukser eller et eller annet, siden jeg bare skulle på sykehuset. Men siden jeg skal på middag hos Guro Petter, så har jeg jo kanskje lyst til å se litt finere ut. Jeg kan selvfølgelig ta med skift, for jeg vet liksom ikke om det er veldig nødvendig å komme så veldig pynta på sykehuset, men jeg vet. Jeg vet ikke. Jeg hadde egentlig litt lyst til å ha på meg en sånn litt om bare hverdagskjole, men jeg vet liksom ikke helt om det er sånn jeg skal komme på sykehuset. Kanskje jeg bare tar på meg en fin genser. I dag så var det 30 grader ute, og hvis det skal bli like varmt i morgen, så orker jeg ikke å ha på meg noen tjukke greier. I hvert fall det er derfor jeg hadde lyst til å ha på meg kjole, for det er ikke så varmt.
Men jeg klarer ikke å bestemme om jeg synes det blir veldig rart å komme på sykehuset i kjole når jeg skal på kontroll. I dag er det grillmat som står på menyen til middag. Vi har, hva er det du har kjøpt? Det er sånne svineribbeting, eller grillribbe. Det er gyros. Gyros, og så er det hjemmedyrka cherrytomater. Og så har vi også en potetsalat fra Ertnes. Så dette blir godt. Smakte veldig godt med grillmat til middag i dag. Den potetsalaten var fantastisk godt. Nå sitter jeg egentlig bare her, og Petter er ute og snakker med faren sin, for faren hans driver å holde på utenfor her med noen platting greier. Så nå sitter jeg og venter på Petter. Jeg vet ikke hvorfor jeg sitter og venter på Petter. Jeg kan begynne å ordne her litt før han kommer inn, så jeg skal gjøre det. Jeg bare sendte en snap og litt sånn. Så, ja da. Men ble veldig nysgjerrig å stoppe en bil utenfor. Ja, men middagen var i hvert fall, fantastisk god. Det er tid for å si godnatt. Vi fikk rydda her i dag, og vi fikk ordnet. Mamma og Pia kom på middag i morgen. Vi skal lage finnbiffgryte, så det gleder jeg meg veldig til. Vi skal teste en oppskrift fra den boka som Petter fikk til bursdagen sin. Så det kommer sikkert å bli kjempegøy og gøtt. Men nå sier jeg natta. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Jeg har nettopp tatt vaska. Klokka har blitt 11, så jeg sier natta. Jeg var oppe tidlig i dag, så jeg er ganske trøtt. Jeg tror ikke det er lenge til jeg skal gå og legge meg. Tusen takk for i dag. Vi ses i morgen, og så håper jeg at dere får en flott dag.